Hallo zusammen und willkommen zu einem neuen Video. Ja, po. Mein Kanal. Da kann ich klicken in von den Videos, für euch will. Kommen zu. Kerl Gamer 226 den Kanal. Und euch willkommen zu Overwatch Spilling. Und idag spelar vi Overwatch för att jag har lust att pröva det på kanalen med snacking. Men visst det inte blir så bra. Så när jag alltid säger så då beklagar jag väldigt massa. För jag är känd bäst till att snacka på videor. Jag har gjort det i 2 videor. Sånt som No Work or Die har snackat. Eller andra youtubers kan ni säga. Inte nämna folk. Men där jag har startat med att snacka med på YouTube. Jag startade med att lägga videor. Som! Ja, som är på musik och video. Så då blir det med sån här. Jag får testa och testa. Det går väldigt bra detta game här. Jag är som klart Mcree. Jag inte har det. Jag liker bara skjuta i random platser, för det är bara kul. Där är det många folk där skulle ha gått ultimaten min. Där kostar den, hä? Åh, Lucio! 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 Igen. Hvis dere vil, så kan dere skrive i kommentarfeltet hva karakter jeg skal være. Og hvis det er som Mercy, jeg må være hun. Hun er en karakter dere har sagt jeg skal være, og da blir jeg hun. Der er han. Dere vil at jeg skal være hun, så da blir det det. Og hvis det skal være noen andre, så blir det det. For det er dere som bestemmer det. Så er jeg fra om ultimaten min er klar. Så går jeg opp hit. For å gå over, så bruker jeg ultimaten min når jeg ser at det er mange folk her. Det er en dude her, og den bare tar vi ut. Jeg har lært meg litt hvordan Mcree sin ene bild til seg, eller den ene tingen til Mcree. Så må vi gjøre dette her, og så dinna. Seriøst. Det der. Hva er det dummeste du noen gang har skjedd? Eller, jeg klarte å ta masse liv fra hun, diva. Men hvis det er en ting, hvis jeg sier feil eller noe sånt, så er det bare for at jeg... La oss snakke om gameplay. Eller spille Overwatch. Dette spillet her fikk jeg ved... vent, onsdagen. Siste veka. Siste onsdagen. I sommer, ferien min. Så derfor er jeg ikke så veldig god. Og jeg har begynt på underskolen, så jeg kan ikke gi så veldig masse. Men helst ikke er disse folket her. Det er diva alle sammen. Kanskje youtuber som er veldig god til å forklare hvordan vi filmer bra videoer på Playstation. For jeg har prøvd å finne noen. Så håper det dere finner. Men nå feiler vi på dette objektet her. Så jeg tror vi sier vi spiller en gang til.